og velkommen til NHOs årskonferanse 2015. Vi i operan og gjester fra norsk næringsliv fra ulike deler av landet. Politikere og myndigheter nå på vei inn dørene til et av næringslivets aller viktigste samlingspunkt i løpet av året. Aller første gang kommer vi til å sende kontinuerlig helt fram til ca. 15.20. For i tillegg til at innleggene og alt som skjer på scenen blir streamet, kommer vi i pausene til å høre hvordan det står til med deltakerne. Og da har gjester her i studio. Her strømmer det på med publikummere som snart skal inn i salen og finne plassene sine. Og Helge Lund, konsernsjef i BG Group. Du en av over 1200 deltakere som har kommet hit i dag. Hvorfor prioriterer du NHOs årskonferanse? Hvis man samfunnsinteressert bedriftsleder, så dette stedet å være. Jeg synes man alle år veldig dyktig til å finne temaer som relevante, og som viktige for mennesker som leder bedrifter i Norge. Aller først skal vi høre hva noen av dagens tiåringer tenker om 2040, når de blir 35 år. Jeg tror det kanskje litt for mange folk, fordi det mange som kommer her fordi det krig i landet sitt og vil beskytte seg. Så det mange som kommer hit og i andre land. Hva skal man gjøre for å få plass til vi? Man kan bygge flere leiligheter og barnehjem og flere hus på landet, som jeg sa. Det det jeg tror. Hvor vil du helst bo, da? Jeg vil helst bo i byen. Hvorfor det? Fordi der det nærmere butikker enn på landet. På første rad der så setene reservert, så det meget viktige personer som får sitte der. Da skal vi gå ut og se om det kronprinsen som kommer her. Og det det. Det altså NHOs president Tore Ulstein som hilste han velkommen. På innsiden her skal han hilse på administrerende direktør for operan, Nils Are Lystad. Så skal de gå og sette seg så konferansen kan starte, og vi setter over til salen. Så skjer det noe utenfor vår kontroll, som det ofte gjør. Smeltevann fra Nordsjøen får den engelske kanal til å åpne seg. Dermed kommer Golfstrømmen inn. Det blir varmere, det blir mer planter, mer dyr, og dermed mer mat selvfølgelig, og dermed så stiger befolkningen igjen. Fra nå, ca. 2500, så går det opp til det dobbelte nesten, 3000 år før Kristus. Ja, EU arbeidet, muren falt i 89, EU utvides, og dermed så trenger vi arbeidskraft. Vi får arbeidsinnvandring, og vi stiger opp, og se her nå, 2007, 2008, 2009, i 2012 så blir vi 5 millioner! Og så, dermed mine damer og herrer, har vi faktisk endt opp med i dag, i 2015, å bli 5.168.217. Min bestefar, på samme måte som dere besteforeldre, var med å skape et samfunn av muligheter. Denne tradisjonen ønsker vi å føre videre. Men vi må evne å tenke stort nok. Og vi vet jo at vi nødt til å omstille oss. Skal vi lykkes, så trenger vi en stat som klarer å se de lange linjene, og som blander seg mindre i det som smått. Og så trenger vi at vi gjør de oppgavene som vårt ansvar best mulig. Velkommen hit, Erna Solberg. Takk. Hvor bekymret du for norsk næringsliv? Sånn som situasjonen nå, det ingen tvil om at vi har en langsiktig omstilling som kommer raskere enn det vi kanskje trodde, på grunn av lavere oljeinvesteringer. Og så blir denne økt på ekstra på grunn av
den lave oljeprisen for tiden. Hvor sterk virkningen er, det er vanskelig å si. Hva er en vellykket omstilling? Hva må til helt konkret? Altså, vellykket omstilling er jo omstilling som gjør at Norge får flere ben å stå på. Vi hørte nylig Norges statsminister, og fra henne til Sveriges tidligere statsminister, Fredrik Reinfeldt. Velkommen hit. Takk så mye. Fin farge du har på slivet ditt. Ja, takk. Ja. Vi lever i en del av verden der vi har väldigt höga välfärdsambitioner. I det Europa som alltså har tendens till krympande befolkning så säger vi att ungefär 7% av världens befolkning finns. 25% av världens tillväxt. Men hälften av världens välfärdsutgifter. Om man bara sa detta om Norden, då skulle det bli ännu tydligare. Ännu mindre befolkning, ännu högre välfärdsambitioner. Så vi blir alltså fler, vi lever längre och vi har mycket höga välfärdsambitioner. Hur ska detta hänga ihop? Hvordan ska vi möta detta? Ja, det uppenbara är att vi måste förlänga våra arbetsliv. Mm. Och ska vi orka och klara att förlänga våra arbetsliv, då måste vi inse att vi kan vara olika saker i olika delar av livet. Du har ju varit med på att jobba fram tema. Mm. Hur är det ni jobbar när ni väljer teman? Det är lite olika hur vi jobbar med det. Det är lite som vi ser vad slags trender och utmaningar är det vi ser för oss och vad är det som kan måte vara viktigt att sätta på dagsorden för det är det vi önskar, sätta ting på dagsorden. Och så måste man försöka träffa det. Så det är en process där vi går lite fram och tillbaka och ser lite på olika teman och måste försöka finna vad som kan passa bra. Hur viktig är en OSS årskonferens för den politiska agendan I Norge? Vel, siden de begynner såpass tidlig på året, så det jo den som egentlig setter dagsorden for de første ukene av den politiske debatten, og det alltid spennende å få lov til å være her. Men jeg har brukt også årskonferansen som en mulighet til å oppdatere meg på aktuelle temaer, og NHO har vært utrolig flinke til å klare å finne temaer akkurat I det de I ferd med å nå den høydepunktet til politikerne på dagsorden, sånn at de treffer ordentlig godt. Vi blir stadig flere I dette landet, og vi bor stadig mer sentralt. Dette tunge trender som også vil prege fremtiden. Vi har invitert noen ungdomspolitikere til å høre med dem om hva de mener løsningen på utfordringene som sterk befolkningsvekst fører med seg. Og den debatten har vi fått deg, Ola Rydje, politisk rådgiver I NHO, til å ta. Hva mener du at skal til for at midtlivskrisa skal bli den eneste krisa som dagens 15-åringer møter når de 40? Så det mange utfordringer vi må løse samtidig, men en av de aller viktigste å løse utfordringene med både kostnadsnivået og kostnadsutviklingen. Jeg mener det første vi må gjøre, det å erkjenne at vi har en klimakrise. Og nå må vi gå ifra å forstå at vi har den, men til å ville gjøre noe med den. Det to store kriser vi må løse I årene som kommer I Norge. Den ene klimakrisen, den andre å få en bærekraftig velferdsstat. Eksperter sier faktisk at hybridfly kan bli en realitet innen kort tid. Det utrolig at man ikke klarer å få til noe bedre enn det man jo opptil I dag. Det også renner vi over av penger. De skal ikke brukes ufornuftig, men de skal brukes fornuftig. Satsing på infrastruktur. Stiger vår renter og sånt nå bare for vi bruker det på infrastruktur? Nei, tror jeg ikke. Det jo bare sak om å få, unnskyld uttrykket, ræva I gir. Jeg skal ikke gjenta ordlyden I det som ble sagt på slutten her, men du enig at det må settes opp fart da? Ja, jeg har selv gått til valg på at jeg ville sette opp farten på infrastrukturutbygging. Så vet vi at dette betyr veldig mye for norske bedrifters evne til å konkurrere fremover. Og da dette et av de viktigste områdene vi kan investere I for å sørge for at vi fortsatt et konkurransedyktig land som produserer verdier og har arbeidsplasser vi kan stole på I fremtiden. Og det vet du litt om, Inge-Marie Sperre. Hva betyr det at man kommer lett ut til dere for bedriften deres? Gode samfunnsløsninger helt avgjørende for vår aktivitet. Vi flytter opp mot 100 000 tonn med fisk ut fra vårt anlegg årlig. Og det sier seg selv at dette en stor logistikkøvelse. Vi ligger på en øy. Men heldigvis så var det noen veldig fremtidsrettede samfunnsbyggere som tenkte stort på 70-80-tallet og startet et prosjekt med undersjøiske tunneler. Carmen var for øvrig det første operastykket hvor handlingen utspant seg blant de lavere klasser, blant smuglere, båttyver og gatepiker, eller småbedrifter som det kalles I dag.
Og en av regionene som var i denne reportasjen var Nord-Jæren, som består av 7 nåværende kommuner i Stavanger-regionen. Og ikke uventet så hadde jo da NRK loddet den lokale stemningen for sammenslåing. Jo, selvsagt er dette en veldig god idé, så lenge kommunesenteret legges til Sandnes. I 2040 så kan vi være så mye som 7 millioner mennesker i Norge, og da kan vi få noen utfordringer, blant annet knyttet til klima. Er du bekymret på vegne av nye generasjoner? Ja, det er jeg. Og jeg mener at bekymringen består i at vi vet mer og mer at det er veldig alvorlig, at flere mennesker på jorda er i ferd med å ta over egentlig naturprosesser som trekker oss mot en varmere klima. Altså jordas vanlige måte å regulere dette på tar vi over på et vis. We all know it's a century of cities and a century of globalization. To just touch on some of the work that we're doing in Vancouver to address the challenges that we're talking about today, significant growth and the need to have a sustainable urban environment. Dersom storbyregionene i Norge skal vokse så mye som prognosene tilsier, og hvis vi skal opprettholde dagens velferdsnivå, og helst øke det, så står vi foran en storstilt utbygging i de neste 20-30 årene. Hvordan er det å være president i NHO på en sånn dag? Det er ett ord som karakteriserer det veldig godt, det er stolthet. Det er veldig kjekt å kunne være med og være en del av et sånt program med så mye spennende tema, så mye kvalitet i presentasjonene. Jeg synes det er fantastisk, og jeg er veldig stolt å være en del av dette her. Hva gjør NHO videre nå for at forslagene fra NHO blir gjennomført? Det er et veldig godt poeng, fordi dette handler jo faktisk om å få gjennomslag for ting og få det forandret. Det handler ikke bare om masse oppmerksomhet på en spesiell dag. Ja, vi nærmer oss slutten. Det har jo vært en lang dag her i operan, men en hel dag i operan med bare 7 minutter opera, det er ganske bra da. Da er NHOs årskonferanse over. Du kan se høydepunktene på nettet, noho.no. Takk for at du så på. Thank you.